Yes, da er vi inne i smørbua til Morten Tomter. Du kan kanskje fortelle litt hvordan vi har kommet frem til dagens testresultater og anbefalinger. Ja, det er viktig å analysere hvilke løyper du skal gå i da. Men det er skikkelig konkurranseløyper, flate løyper, så typiske turløyper eller turlangrensløyper. På langløp, men så har du også sånn som på beitestølen her, hvor det er skikkelige konkurranseløyper. Da må du analysere litt på det på forhånd. Hva som kreves av altså gliegenskaper i smøringen, og det som det viktigste, hva som festegenskapene. I bratte moter, hvor du skal gå avslappet på ski. Og da har jeg gjort på følgende måte, at vi er veldig nøye med å alltid ha, uansett de parer vi smører opp, så det en av de skia som referanse. Så har man ofte en to-tre par da, man klarer seg faktisk med to par, da kan man jo teste tre ulike vokser. Og det jo veldig, veldig bra. Så tar man og rett og slett eliminerer de som, det som føles tungt ut å gå på. Og da går det helt til at man må ta de viktigste tingene, og det viktigste tingene jo det at man må ha et godt feste. Skal man gå fort på ski, man går mest mulig avslappet og har et vanvittig godt feste. Når man liksom har fått tatt den betaen, så skiller man ut føringen i skia. Det helt avgjørende, hvordan føringen på skia, så ikke blir for tung å gå. Så det rett og slett det som viktig. Og så må man analysere litt på været, hva som skjer fremover da. Altså litt taktikk. Her var det litt at vi brukte, det var litt sånn is i noen av sporpartiene. Da måtte vi finne produkter som ofte har tørrvoks som sitter på is. Sitter best på is, det tror jeg gir det beste resultatet. Og det jo noen enkelte produkter som gjør det bedre enn andre. Og så tror jeg det viktig i dag å legge en base som veldig jevn. At det veldig nøye på hvordan du legger smøringen på skia. Det tror jeg viktig, som at man får en veldig jevn, fin pute. Så det biter skikkelig når du først skal bite. Dermed får man også en fin pute som det veldig brun. Den god og jevn, liksom, selv om man ligger litt nuppete på skia. Så det ble vel et bra resultat i dag. Løpere hadde god følelse. Og kunne gå avslappet på ski. Det tror jeg vanvittig viktig grunnlag for å liksom gå fortest mulig. Yep. Og smøreren godt fornøyd? Ja, i dag var det en bra testprosedyre. Jeg var veldig nøye på referansene. Og så var jeg veldig nøye på å kutte ut det som kjentes tungt ut. Jeg fant en veldig bra mix der med enkle greie produkter. Det var jo relativt tørt, 60-70% luftfuktighet, 58 kuldegrader. Da det relativt greit å bruke enkle greie produkter. Ja. Det bra. Takk skal du ha, Morten.